Hei, jeg heter Trond og arbeider med næringsforsikring her i banken. I dag vil jeg ta opp et spesielt emne for deg som næringsdrivende, nemlig datakriminalitet. Dette er økende, og det rammer dessverre først og fremst små og mellomstore bedrifter. Vi har et produkt som vi kan hjelpe deg med hvis du skulle være av de som er uheldige. Der er det tre områder som vi kan nevne nå. Det er ansvar du kan komme i forbindelse med kriminaliteten. Det er gjenoppretting av omdømmetap og økonomisk tap. Og kartlegging og reparering av skaden. Ta kontakt med oss for mer informasjon. Ha en god IT-dag videre opp igjen her.